I den jødiske historien spiller byen Hebron en viktig rolle. Her ligger patriarkene gravlagt, og her ble kong David kronet til konge. 23. og 24. august var det i år 90 år siden Hebron-massakren fant sted. Jødene hadde bodd sammenhengende i Hebron i flere hundre år. Da tre menn og en kvinne en augustdag i 1929 kom til byen. De fire jødene var bevepnet og tilhørte Haganah, en paramilitær organisasjon opprettet for å beskytte jødene i Palestina. Budskapet de kom med var ikke av den positive sorten. Stormuftin i Jerusalem, Hai Amin al-Husseini, hadde oppfordret arabere til vold og fiendskap mot jødene. De fire fra Haganah mente at jødene i Hebron trengte våpen for å beskytte seg. Men de jødiske lederne i byen uttrykte at i Hebron levde jøder og arabere som en stor familie, og at våpen bare ville virke provoserende. Fredag 23. august begynte massakren i Hebron. Etter muslimenes fredagsbønn begynte de å kaste stein på jødene i Hebron. Men kjente arabere i byen forsikret om at det ikke ville skje jødene noe vondt. Rabbinerne i Hebron holder møte. De beslutter å samle jødene i store hjem i senter av byen. Historien som følger er sterkost. I en av byens yeshivar sitter Shmuel Rosenholz. En gruppe arabere tar seg inn og dreper han. Om morgenen, lørdag den 24. august, bryter helvete løs i Hebron. Araberne, naboer, handelspartnere, klienter, er bevepnet med sverd, økser og kniver. De dreper, lemlester, torturerer og voldtar jøder i byen. I boken «Jødene i Hebron» beskriver professor i historie Gerald Auerbach drapene på jødene. Her er noen korte beskrivelser. Ben-Sion Gershon, farmasøyten fra Beit Hadassah, som hadde tjent både jøder og arabere, fikk sine øyne gravd ut før han ble knivstukket til døde. Hendene til kona hans ble kuttet av før hun og datteren ble drept. På to år gamle Menachem Segal, et av de tre barn som under tre år ble myrdet, ble hodet revet av. I hovedrommet på den anglo-palestinske banken, hvor 23 kropper ble funnet, var gulvet dekket av blod som tykk gelé. Arabere slo ned 13 år gamle jenter, mødre og bestemødre i blodet, og voldtok dem unisont. Rabbineren Meir Kastel og Tzvi Drabkin ble sammen med deres studenter torturert, kastrert og myrdet. Rabbi Yakiv Orlansky Hakohen tok de ut hjernen på. Britene, som hadde mandatmakten, var til stede med sine soldater i Hebron. De gjorde ingenting for å stoppe grusomhetene. Ikke før en britisk soldat trodde at han ble angrepet og skjøt i luften. Da stoppet barbariet mot jødene. I 1929 bodde det 700 jøder og over 20 000 arabere i Hebron. 67 jøder ble drept fra kvelden 23. august til ettermiddagen 24. august 1929, og over 70 ble skadet. Dette ble slutten på det jødiske nærværet i byen Hebron. De kom ikke tilbake før etter seksdagerskrigen i 1967. Hebron-massakren er i seg selv en brutal historie. Men den har noen elementer i seg som jeg tror illustrerer den brutale sannheten om denne konflikten. Nummer 1. Tesen vi stadig hører om at årsaken til konflikten er okkupasjon og bosetninger, jødiske bosetninger. Det er en fabrikert myte i propagandakrigen mot Israel. Ikke bare før seksdagerskrigen, men også før Israel ble opprettet i 1948, var det terror og angrep mot jøder. Kjernen i denne konflikten er hatet og fiendskapet mot en jødisk eksistens og nasjon. Punkt 2.
Israel kan ikke stole på andre lands løfter. Historien frem til i dag bekrefter dette. 9 år etter Hebron-massakren kom 32 nasjoner sammen i den franske byen Evian i julidagene 1938 på amerikansk initiativ. Konferansen skulle drøfte hvordan verdens land skulle forholde seg til jøder på flukt fra det tredje riket. 32 nasjoner kom sammen. 63 organisasjoner og et internasjonalt pressekorps på 200 journalister var til stede. Bortsett fra Den dominikanske republikk var det ikke et eneste land som ville ta imot jøder på flukt. Nazistenes forfølgelse av jødene ble ikke engang fordømt. Da Israel fikk sitt eget land i 1948, ble spillereglene endret. Men ikke hatet og fiendskapet mot jødene. Det fikk bare et nytt ben å gå på. Gang på gang i krigene mot Israel har det internasjonale samfunnet forholdt seg taust. Inntil Israel maktet å drive fienden tilbake. Først da ble det krav om våpenhvile fra det internasjonale samfunnet. I 2006 pågikk det kamphandlinger mellom Hizbollah og Israel. Forut for dette besto Hizbollahs arsenal av omkring 13 000 raketter. Israel gikk med på en våpenhvile basert på resolusjon 1701. Resolusjonen krevde at Israel skulle trekke seg ut av Libanon, og at Hizbollah skulle avvæpnes. Israel etterkom resolusjonen og trakk seg ut. Hizbollah derimot besitter i dag over 100 000 raketter i Libanon, i strid med resolusjonen, uten at det internasjonale samfunnet foretar seg noe i våre dager. Dette er nok en illustrasjon på at Israel ikke kan sette sin lit til løfter gitt av det internasjonale samfunnet. Professor i juss ved Harvard Law School, Alan Dershowitz, har slått det så treffende fast. Sitat. Dersom Israels fiende legger ned våpenet, da blir det fred. Dersom Israel legger ned våpenet, da blir det utslettet.